kanskje en dråpe og en liten, men den bor ikke så veldig langt, den bor bare 3 etasjer da. Nå skal vi se. Dere går ned på jernbanestasjonen. Ja, jernbanestasjonen. Ja, der har jeg også noen gamle sånne svinge heiser som tog på akkurat heismaskinen og veldig gamle ting. Aha. Det første toget som kom til Norge, det måtte jo kjøre på sånn snøs. Sånn dere kunne dreie på at kjørte inn på Oslo, så etter så under i bunnet bakken, så sveiva toget rundt igjen og sånn. Ja, veldig sånn. Masse store heiser der da. Spennende. Det er så kong, ass. Ja.